Omstillingskraft betyr at det vi er i stand til å endre oss og bruke styrken vår til å endre det vi allerede har til å bli enda bedre. Gullsmedstamnes historien begynte i 1892 med oldefar min. Da kom han til Ålesund, etablerte seg med familie og bygde en bygård i Storgata 9, som han da hadde butikk og verksted og bodde i. Vi er passert 130 år. Vi har vært kreative, lekne og funnet alle mulige gode løsninger på å omstille oss etter hvert som alle tiårene har gått. Her nede så skal vi bygge et stort, nytt, supermoderne verksted. Suksessen vår, det tror jeg, er at det man ser fremover, ønsker utvikling. Det er ikke det samme å drive i dag som det var for 30 år siden eller 50 år siden. Vi ser muligheter og griper muligheten når den kommer.